God aften. Får jeg lov å presentere meg? Telefonnummeret mitt er 08213822451. Mitt postnummer kan jeg betro er 60312, så det er jo lett. Og hieroglyffer som rekken av siffer på sjekkboken påstår bestemt. Jeg er 54930691, men navnet mitt det har jeg glemt. Personnummeret mitt er 53-92-6215, den er grei. På bilen min står det BL32402397, det er meg. Bokklubben kjenner meg godt, og de sender meg bøker fordi at de vet. Jeg er medlem JB42301, men si meg, hva var det jeg het? Og be om et tips fra familien tør jeg slett ikke, de tror jeg er sær. Så jeg står her på broen og skjelvende spør jeg å være 50631 eller la være. Besøkstiden her er fra 1 til 3 og søndag fra 11 til 5. Adressen er bare avdeling 12G, for rom 222 er mitt hjem. Jeg følte meg bra helt til doktoren ga meg et brev fra min svoger i sted. For det som sto uten og ga meg en knekk som slo meg direkte i kne. Si meg, hva i all verden er en Jan Erik Berntsen? Hva for slags nummer er det?